Hei alle sammen. Utrolig hyggelig at vi får lov til å være her i dag. Jeg heter Maria og jobber på Larvik museum. Og jeg heter Sølvi og jobber ved Larvik kulturskole. Ja. Larvik feirer i år, som kanskje mange vet, 350 års jubileum. Og vi tenkte da at vi kanskje kunne samarbeide litt om å snakke litt om noen av disse 350 årene. Og da kanskje de årene som fortsatt er i manns minne. Vi har funnet fram litt gjenstander, litt bilder. Og Sølvi har vært på jakt i musikkens verden, og sammen så håper vi å kunne skape en hyggelig mimrestund her i dag. Gud sign vår konge god. Og den sangen ble faktisk sunget her på torget i 1946. På balkongen her så ser vi helt til venstre kong Håkon den 7. I 1946 så var det 275-årsjubileum for Larvik, og kongen kom på besøk. Han står her sammen med ordføreren og fylkesmannen, og 15 000 mennesker var på torget denne dagen, faktisk. I Østlandsposten dagen etter så sto det: «Solen og kongen skapte fest i byen. Overveldende hylles til kongen fra over 15 000 mennesker som var samlet på torget.» Og det er kanskje noen som var på torvet denne dagen. Jeg har også tatt med meg et lite filmklipp for å se hvordan det så ut i Larvik. Her på slutten her så ser vi at det er forberedelsene til signeringa av kong Håkon sin signatur i Herregårdsbakken. Og jeg tenkte bare jeg skulle lese hva det faktisk står på denne signaturen. Håkon 7. gjestet Larvik på byens 275-årsdag den 29. september 1946. Og ble hyllet av takknemlige borgere fordi han verget Norges frihet, lykke, ære, var stor i motgang, sterk i nød, rank i strid og tro i fred, i ett med sitt folk. Ikke noe rart at mange møtte opp på torget denne dagen.
Med utgangspunkt da, i 1946 og dette byjubileet, så tenkte vi at vi kanskje kunne gå litt nærmere inn på dagliglivet, og hvorfor ikke da begynne med barndommen. For det var ganske forskjellig fra sånn som det i dag. Det var større forskjell på om man kom fra byen eller bygda, og det var større forskjell på om man var gutt eller jente. Var man en jente i byen, så hadde man kanskje fått tak i en dokke, kjøpt i en butikk. Den dokka her tror jeg har vært veldig godt likt, for den har fått litt hard merfart her oppe i håret. Så den har nok vært med noen lenge. Det var kanskje ikke så mange av gutta som hadde en sånn dokke. Da hadde man kanskje i stedet for en lekebil. Var man heldig, så hadde man en far som jobbet på snekkeverksted, som tok med seg noen plankebiter hjem og lagde bil, akkurat som faren til ungene som lagde denne bilen her. Og det var kanskje mer vanlig hvis man bodde på landet, for noen hjemmelagde leker. Det neste bildet jeg har her, det er av en liten jente som henger opp dukkeklærne sine på tørk, på tørkesnora, midt på sommeren. Og her er det både lek og læring på en og samme gang. Og når jeg har barnehagebarn på besøk i museet, så er det helt utenkelig for dem å vaske klær uten vaskemaskin eller tørketrommel. Dette her er veldig eksotisk, så noe som en gang var så hverdagslig har kommet på museum. Se, nå har jeg nettopp vasket klær, du. Derfor har jeg dem i sengen her, du. De må ligge syke nå mens jeg skal stryke, for de har så alt for lite vær, du. Ha dem pene, hele rene, det er ikke greit for en alene. Nei, det er ikke greit for en alene å skulle holde på med alt dette. Det er ikke det. Men i barndommen så gikk man jo også på skolen. Og her ser vi altså da en gutteklasse fra Torsland skole, tidlig på 50-tallet, mest sannsynlig. Og i byen så var det ofte en ren gutteklasse og en ren jenteklasse, men på landet så var ikke det så hensiktsmessig. Noen gikk på skolen annenhver dag, veldig mange gikk på skolen på lørdager, og på småskolen så hadde man frøken, og på storskolen så hadde man mannlig lærer. Og denne mannlige læreren, han kunne ofte også være ansatt i kirken som klokker eller sanger. Og når det var musikkundervisning, så brukte man veldig ofte Mats Berg sin gamle sangbok. Den var spekka med masse flotte sanger, som dere helt sikkert har pugget tekst til mange av dere. Men hvis vi ser litt igjen på bildet, så ser vi disse guttene her som virkelig ser ut som noen staute gutter som skal bli gode mannfolk. Jeg tror de har mye mot i brøstet. Og hvis vi ser på han gutten som er helt øverst i hjørnet der, så ser vi at han ser ut som han holder pusten. Og han har nok både mot i brøstet og en god del luft i brøstet. Mot i brystet, vett i pannen, stål i ben og armer, ryggen rak og blikket fritt, så det er bra. Tåler slit og tåler sludd og tåler frost og varme, slike gutter det vil gamle Norge ha. Hold nå takten der, intet mudder her, la dem se, vi er av rette slag. Fremtidskrefter vokse, derfor er det alvor i vår lek i dag. Alvor i vår lek, ja. Det tror jeg det var, men jeg tror disse gutta her, de tror jeg kanskje var mest opptatt av lek, altså. Hvis jeg skal tolke bildet. Men de var nå på skolen, og
Jeg har faktisk ryddet litt i et skolelager etter Torstrand skole nå i høst. Da fant jeg en del forskjellige ting. Jeg fant blant annet en lesebok med et vers som kanskje mange kan kjenne igjen. Skal vi se. Far sitter og røker sin pipe. Mor syr. Ole leser. Åse leker med dukken sin. Vi får søt suppe til middag. Altså en veldig stereotypisk hverdagsdag for denne familien. I dette skolelagret så fant jeg også litt blekk og en fyllepenn, blant annet, som man måtte bruke på skolen. Det er helt utenkelig for meg å kunne bruke i hvert fall. Jeg fant dette pennalet med matematikk på toppen. Så kan man åpne det, så har det to rom. Og så fant jeg også denne suppeøsa til den såkalte svenske suppa. Og det var noe man fikk under krigen, når det var lite ernæring å få tak i, så fikk man nødsuppe fra Sverige eller Danmark. Og det var ofte havresuppe, ertesuppe eller betasuppe det kunne være. Men her er det gym. Og linjegymnastikk, det var noe av det viktigste man kunne ha. Og disse jentene her, de har ikke stoppet opp for fotografen når de har linjegymnastikk. Her var det alvor. Og derfor er bildet litt uskarpt. I denne skolesamlingen så fant jeg også denne boka her. Gymnastikktabell for gutter. Det er kanskje ikke så lett å se, men det er det det står. Og her står det litt om hvordan man skal oppføre seg som gymlærer. Står altså, lærerens kommando må være levende. Han må kommandere distinkt, med passe høy røst og med varierende tonefall. En monoton kommando dreper tiltaket og gledesfølelsen hos avdelingen. Akkurat. Ja. Og da kan vi jo skjønne, som vi sang i Mot i brystet-sangen, derfor er det alvor i vår lek i dag. Absolutt! Ja. Og det skal nå sies da at han som skrev den boka her, han var militærkaptein. Ja. Så han hadde vel tatt med seg noen inn. Noen inn i denne boka. Men blir man litt eldre og er ferdig på skolen, så må man ha det litt gøy også. Fest og moro. Jeg synes nesten det høres ut som det kommer litt musikk ut av bildet her, så her er det fart og fest. Absolutt, det er en egen stemning i det bildet her, og det er fra sosieteten på Larvik Bad faktisk. 50- eller 60-tallet, vi er litt usikre der. Jeg har prøvd å finne fram til hvor man gikk ut på fest i den tidsperioden vi snakker om her nå i Larvik. Og jeg har gått litt i annonser i Østlandsposten, og der finner jeg annonser for Villa Farris, danseaftener som her med Thoresens trio. Og så finner jeg litt bilder og sånt fra sosieteten. Det kan jo hende man var andre steder også. Og nå skal vi se om vi klarer å få vekt litt liv i det bildet der med litt musikk. Med en låt som var veldig populær, omtrent på den tida her rundt 50-tallet. Den heter Fly Me to the Moon. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. And fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
Jeg kjenner jo at den musikken kommer ut fra dette bildet på alle mulige måter. Og så ser jeg litt videre da, på det bildet her. Ser jeg hun som sitter i bakgrunnen her sånn. Hun har pynta seg, klar for å gå ut på fest. Jeg syns det ser ut som hun kanskje har et godt øye til en av trompetistene bak her. Ikke vet jeg. Kanskje hun har tatt på seg parfyme 4711. Det er en mulighet. Og hun sitter og drømmer seg bort. Kanskje om at noen skal fly henne til månen. Skulle gjerne vært deg sjøl, jeg. Skulle det. Men man kunne kanskje kose seg hjemme også. Man hadde jo en mulighet for å feste litt hjemme òg. F.eks. med pilsner fra Larviks bryggerier. Tror det er mange som har kosa seg med det opp igjennom. Men hverdagen innhenter jo de fleste. Og den gang som nå. Her ser vi bl.a. noen som arbeider på Agnes fyrstikkfabrikker. Og dette som vi ser her, det var en stor arbeidsplass i Larvik. Rett etter krigen var over i 1945, så dukka det opp dette skipet her. Nemlig det flytende hvalkokeriet Norhval. Her kunne opptil 600 mann være med på ekspedisjonene til Sydishavet. Og sesongen 1945-46 var den aller første. Ekspedisjonene var stor suksess. Og Norhval var et av de mest innflytelsesrike hvalkokeriene. I 1952 så fikk man til og med eget helikopter på Norhval. Hvalfarerne de kom fra alle kriker og kroker i Larviksdistriktet. Jeg har bl.a. med meg en hvaltann her, som dere ser. Og så har jeg med meg disse to her. To figurer. En profil av en dame og en profil av en mann. Og dette er noe man kunne drive med på frivakta si. Man måtte jo slå i hjel tida på en eller annen måte. Og da kunne man lage slike profilerte ansikter av hvalører. Så dette er hvalører som det har vært en flink kunstner å arbeide med. Her ser vi bildet av hjemkomsten. Det å komme hjem. Mange har møtt opp på kaia for å ta imot sine kjære. Og jeg kan tenke meg at det er mye glede og forventning i å få sine kjære hjem, og det å få lov til å komme hjem. Ordet 'hjem' blir et lite stikkord i den neste sangen, som har en litt artig historie. For den ble nemlig forbudt i mange radiokanaler. Nettopp fordi den vekte til live savnet til de der hjemme, som mange av sjømennene de mønstra av mye tidligere enn det de egentlig skulle. Så denne sangen, som heter 'Hjem', den har norsk tekst av Arne Bendiksen. 'Hjem'. Og gi meg et sted hvor jeg kan finne fred, hvor jeg kan finne ro i mitt sinn. Blant fjorder og fjell, der hvor folk er seg selv, der du alltid er velkommen inn. Hjem, hjem langt mot nord, det er der mine kjæreste bor. Ja, dit vil jeg
reiser herfra til det vakreste stedet på jord. Jeg skjønner godt at de fikk hjemlengsel når de hørte den sangen der, altså. Og når så mange ventet på dem på kaja hjemme i Larvik, så skjønner jeg godt hvor de vil hjem. Men det var flere arbeidsplasser i byen. Brynje har vært og er en stor og viktig arbeidsplass for mange kvinner, da, spesielt i Larvik. Og Brynje er jo da kanskje mest kjent for denne her. Den berømte helsetrøya. Opprinnelig utviklet for militæret, men ble etter hvert allemannseie. Og jeg har en morsom historie om den, fordi at på 80-tallet så var det veldig populært å bruke brynjetrøye som et moteplagg. Blant annet, jeg har en søster som 3 år eldre enn meg, og hun var stadig på jakt i både min fars skap og skuffer og min bestefars skap og skuffer, på jakt etter brynjetrøya, for den skulle man ha på utsiden av en kanskje ellers langarma genser, og brukte den bare som det ytterste plagget, som et moteplagg. Veldig populært. Det må ha vært stilig. Og under og over, men også på toppen. Helsetrøya, den var faktisk også med på den aller første ekspedisjonen som nådde Mount Everest. Så Brynje har vært mange steder. Jeg har den. Kommer barnetimen, nå kommer barnetimen, hysj, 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 vær stille som mus. Det skal bli hørespill og viser og mere til og tralala i hytter og hus. Hør, hør i nord og i sør, så starter vi nå med sang og godt humør. Hør, hør i by og i grenn, for nå er det lørdagskveld igjen. Nå kommer barnetimen, nå kommer barnetimen, hysj, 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 vær stille som mus. Barnetimen, ja, det tror jeg at det er disse ungene på dette bildet her som venter på. Nå kommer barnetimen. De har samlet seg rundt radioen, og det var det utrolig mange som gjorde. Jeg har med meg denne her, og den er litt tung. Det er en kombinett radio. Det er en kombinert radio og platespiller. Man kunne høre på radioen, og så kunne man velge sin egen musikk på platespilledelen. Spille av singler med. Det var mange som samlet seg rundt denne, og kanskje noen som kjenner den igjen også. Det kan hende. Og jeg vet jo at disse barna her kanskje hørte på Alf Prøysen. For Alf Prøysen, han hadde eget barnetimeprogram som var veldig populært. Hvor vi blant annet fikk høre den sangen jeg sang nå, nå kommer barnetimen. Men også hvor han lærte oss blant annet det å kunne spare. Å, du gode sparegrisen min. Nå skal du få toåringen din. Bare vent en liten stund til første verset slutter. Ja. Toåringer, ja. Toåringer. Har jeg faktisk med meg. Det er sikkert ikke lett å se, så dere får bare tro på meg. Men dette er to toåringer som jeg har med meg. Og de kunne man da, kanskje man hadde lært av Alf Prøysen, plassere på sparebørsa si. Dette er en sparebørse fra Larvik Sparebank. Larvik Sparebank skolesparekasse. Så da kunne man putte toåringen oppi. Og så sa man da, 1, 2, 3, med det fjerde skal det skje. Så detter toåringen ned. Og så rister vi. Og så måtte vi riste sparebørsa for å høre lyden av toåringen som har falt ned. Nå skal ikke jeg plassere oppi her, for da tror jeg ikke jeg får de ut igjen. Men i hvert fall så gjorde man det. Så lærte sparing i ung alder. Mm.
Men radioen var jo et samlested for alle. Det var de minste, det var de gamle, det var ordentlig et samlingspunkt når man kunne sette seg ned ved radioen og lytte til det som kom derfra. Enten noen som snakket, eller man kunne høre musikk. Og noen ganger så kom det kanskje litt musikk som satte i gang dansefoten. Kanskje man rydda gulvet og gjorde seg klart og hadde det litt artig. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on and join me, hon. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till the morning light. We're gonna rock around the clock tonight. Veldig bra. Jeg tror det var noen som rykket litt I rockefoten nå. Ja, jeg håper det. Jeg håper det. Men det var jo altså før TV-en gjorde sitt inntog, og man hørte på radioen, så hadde man jo også mulighet til å gå på kino. Og I Larvik så gikk man selvsagt på kino på Munken. Det jo ikke, det finnes ikke noe annet sted å gå på kino, eller de gjorde ikke det da, og... For meg så det fortsatt, skal vi ta og gå på Munken, og så mener jeg egentlig, skal vi gå og se på kino. Det kan være litt av og til. Mm. Og siden vi snakker om byjubileum her I dag, Munken faktisk 100 år I år. Det ble bygget til byens 250-årsjubileum så, I 1921. Så lite jubileum for Munken også. Her ser vi en kjempelang kø av mennesker som alle skal på Munken og se film. Dette fra rett etter krigen. Og jeg vet ikke hvilken film de skal se, men I 1946, hvis det var I 1946, så kunne de sett noen av disse filmene. Her til venstre så ser vi Et spøkelse forelsker seg. Det et lystspill med Per Aabel og Wenche Foss, to av de største norske filmstjernene og skuespillestjernene vi hadde. Til høyre, Den lettsindige tvilling med Greta Garbo og Melvin Douglas. Her inntar Hollywood Munken og Larvik. Så har vi I midten her da, tegnefilm og Pinocchio. Og hvem husker vel ikke lille Pinocchio, denne lille tredokken som ble skapt av Geppetto? Og ved juletider så får vi veldig ofte også møte Timmy Gresshoppe, når han sitter med det lille lyset sitt og synger. When you wish upon a star, makes no difference who you are. Anything your heart desires will come to If your heart is in your dream, no request is too extreme. When you wish upon a star, as dreamers do. Det jo nesten bare å drømme seg bort I filmverdenen her. Men man kunne jo drive med litt fritidsaktiviteter også. Og den annonsen her fant jeg I Østlandsposten. Det for sportsforretningen på Torvet. Og her det jo litt ulike skiutstyr og forskjellig. Og jeg husker som barn så var jeg mye og besøkte min mormor på hennes hytte. Og der sto det en stor kjelke. Veldig stor kjelke. Det var ikke en rattkjelke som sto her, for den hadde ikke dette rattet man holdt I, men det var en stor kjelke. Og der satt vi tre barn av gangen på kjelken og suste av gårde.
Nå har jeg fremdeles denne kjelken hjemme hos meg, og jeg kan love, det går i hvert fall ikke tre voksne på den, for den var nok mye større i et barneøyne enn det det var i et voksent øye. Men nå skal vi suse litt nedover bakkene sammen med Margrethe Munthe, som var så opptatt av å lage sanger og skrive tekster som barna kunne kjenne seg igjen i. Så her kommer Akevise. Kom, kom, skal jeg si deg nå, men nå kan du tro, nå er bakken god. Kom, ta på deg laupasko, skal vi springe begge to. Du store min, du er da ingen frossen pinn, og redd litt vind og kulde på ditt kinn. Snøen er så hvit og vakker, glatt og blank i alle bakker. Sola skinner jo, jeg takker fremme kjelken din. Nå fikk jeg lyst til å ake. Ja, skal vi ut og ake, Maria? Å, gjerne. Ja. Suse litt nedover bakkene. Ja. På alle mulige måter. Og hvis man skulle ut og ake da, så måtte man kanskje ha med seg en sekk. En ordentlig tursjekk. Og ikke bare om vinteren, men sånn hele året så har jeg lurt litt på hva gjorde man på fritida. Og så har jeg da gått og kikket i mine gamle familiealbum. Så om det finner jeg noen ledetråder der til hva man drev med egentlig. Og det de drev med i min familie, og som jeg har skjønt i en del andre familier, det var å dra på tur. Men det var ikke bare tur, man dro på bærtur. Ja. Og da måtte man selvfølgelig ha med seg melkespannet til å ha bæret oppi. Kanskje enda større spann enn dette. Så måtte man ha med seg termosen til varm kakao eller kaffe, eller kanskje man hadde pølser oppi. Og så måtte man selvfølgelig ha med seg et kamera for å dokumentere disse bærturene. Det må jo ha blitt dokumentert, siden de er i alle mine familiealbum. Så for meg, ja, på 50-tallet, på 60-tallet, da dro man på bærtur, og det var det man gjorde. Kan hende jeg tar feil der, altså. Men nå er vi midt på vinteren, og jeg har alltid fått høre at jeg har ikke opplevd en ordentlig vinter, jeg er for ung. Og i gamle dager, da var det mye snø da. Da de var unge, da min bestefar var ung, da var det mye snø. Og jeg har alltid tenkt, ja, ja, skal jeg tro på det eller ikke? Det er ikke noe bare de sier. Men så fant jeg det bildet her. Det er fra Dronningens gate. Og her er det noen gutter som driver og hopper ut i snøen fra andre etasje i huset sitt. Og da må jeg jo nesten bare tro på at det var innmari mye snø på den tiden. Mm. Og hva gjorde man da på vinteren? Hva kunne man gjøre? Man kunne jo selvfølgelig gå på ski. Og da trengte man disse her, beksomstøvler. Så kunne man kanskje ta turen ned på Fram for å gå på skøyter eller på Kilen eller andre frosne vann. Og da var det greit å ha med seg skruskøytene sine, kanskje. Og var man riktig, riktig, riktig heldig, så hadde man fått tak i en skøytelue, akkurat sånn som de store heltene man hørte om på radioen hadde. Så det var fritida. Og hvis vi da først er inne på idrett, så var det jo ikke bare om vinteren. Det var også sommeridrett, og i Larvik så sto jo fotballen sterkt, og stå sterkt. Og det viktigste var kanskje rivaliseringen mellom Larvik-turen og Fram. Her så ser vi noen gutter som står på syklene sine og henger på gjæret på Lovisenlund for å se på fotballkamp. Og kanskje det var kamp mellom Fram og turen? Ja. Det er jo veldig sannsynlig at det har vært noe kamp på gang. Og for de som heia på turen, så var det jo viktig å kunne synge turensangen. Så nå håper jeg dere stemmer i alle dere som har turen i deres hjerter.
app-app-app. Frem med gnisten og farten på topp. Og helt i bånd med klampen og vinds og kampen. Til finale går det i galopp. Hvit og blå, gå nå på. La oss se dere seier skal få. Ifra keeper til ytre venstre. Sett i gang hver mann, så heia, heia turn. Heia turn! Heia turn! Vet du hva, den sangen gjør meg så nostalgisk. Fordi jeg vokst opp rett ved siden av Lovisenlund. Og hver eneste helg i sommerhalvåret så har jeg vokst opp med at denne sangen her runga over anlegget. Så det traff meg altså. Jeg gjorde det. På alle mulige måter. Og det er jo ofte sånn at når, sånn som for Maria, når turnsangen treffer rett hjertet, så sitter det ofte noen som kjenner at nei, det treffer ikke meg rett hjertet. For fotball, det er noe som engasjerer hver mann. Og for de av dere som kjenner at det er Fram som er i våre hjerter, så skal dere få Fram-sangen også. Hvor hen du går i Norges land, folk kjenner til et fotballag som alle kaller Fram. Vi er en gjeng med fest og sang, og fotball kan vi spille, ja det kan vi alle mann. Vi kommer på banen i trefarget drakt. Vi kommer på banen i Norges fargeprakt. Ja, så hvit som det hvite er sneen, og det røde har kveldssolen fått. Og det blå ga sin farge til breen. Det er Frammane i rødt, hvitt og blått. Heia Fram! Heia turn! Heia Fram! Heia turn! Ja, ja. Uansett hvem man måtte heie på, om det er turn eller Fram, så er det sånn som for disse gutta her, at når kampen er over, ja, da må man tusle hjem. Enten glad og lystig for seier, eller litt mutt fordi det ble tap. Men for oss, Maria, vi skal også gå hjem, men vi trenger ikke å kjenne på hverken tap eller seier. Nei. Så vi ønsker bare å si takk for oss. Koselig at dere ville være sammen med oss i den stunden her. Så takk for oss. Tusen takk for oss.